Og jeg har fått helt nye tøfler, faktisk. Se på det her. En blå og en grønn. Og det synes jeg er kjempekult. Ja, du er det søteste som finnes i hele verden. Det er kjempekule. Hei. Nå er det kommet. Se. Hva har kommet? Jo, se her, se. Konfirmantinvitasjonen! Oi, få se. Oi, kult. Oi. Og jeg også vil se. Oi, og du er heldig, og du er den heldigste i hele verden. Jeg vil også ha konfirmantinvitasjonen. Du har helt sikkert fått hjemme, og jeg fikk han av mor, så du har helt sikkert fått du også. Håper jeg også vil ha, please, håper jeg også kan få. Konfirmasjon. Det er det dummeste jeg har hørt i hele mitt liv. Vet du hva? De greiene der, det er bare tull, jeg mener det. Jesus og greier. Det er i hvert fall ikke jeg. Jeg mener det. Jeg har hatt det dritkult. Det burde jeg mene det. Kom igjen. Ja, mor mi, når hun konfirmerte seg, da var det birengt. Men når broren min konfirmerte seg, da var det kjempekjekt, jeg mener det. Ja, mi også. Ja, det er fordi vi er søsken. Ja, greit. Ja, jeg kommer i hvert fall bare hvis det er kjekke gutter der. Er det det? Ja, jeg skal jo. Du, særligt. Du er ikke noe fine. Se på genseren min da. Se da. Ja, jeg vet ikke. Vi får se. Men du, jeg mener det. Når er den her informasjonsmøte? Ok, vi skal se her. Skal vi se. Det står at det er 5. mars, står det. Da er det sånn informasjonsmøte. Det høres jo litt kjekt ut da. Kirke og sånn. Det er en gud og ting og tang. Ja, kom igjen alle sammen. Vi skal på informasjonsmøte. Det blir kjempegildt. Jeg mener det. Men se på de nye sandalene mine da. De er også gilde, ikke sant? Blås ikke sandalene mine. Jeg mener det. Nå skal vi på konfirmasjon på endelige tiden vår her. Det blir gildt. Skal vi synge en sang? Ok. 1, 2, 3. Det blir gildt på konfirmasjon. Jeg sa ikke at du skulle synge, eller at jeg skulle synge. Det blir gildt på konfirmasjon. Da skal vi synge, yeah! Au, jeg datt. Du datt. Men vi gjør sånn som Jesus gjorde. Han hjalp folk opp igjen. Kom igjen. Det klarer du. Vet du hva? Jeg vil være vennen din, for det vil Jesus være. Tusen takk, du er den snilleste vennen. Takk. Ok, nok. Takk, unnskyld. Ok, da drar jeg hjem og ser om jeg har fått sånn informasjon. Ok? Au! Det er ditt feil du gjorde det. Hei. Here I am, in a river of questions. Can I pour my heart out to a listening ear? Well, I see this life, its valleys and mountains, and I think of all the roads that brought me here. That brought me here.